Med Bergen. For Bergen må lære av andre byer å gi det narkomane et eget sprøyterom, slik de har gjort i Oslo. Det mener en av Europas mest anerkjente ruseksperter. Stikk i strid med byrådet i Bergen. Neste sommer stenger Nygårdsparken. I have some doubts that it will work. De narkomane må ut, men til hva og hvor? Det var tema på en konferanse på Universitetet i Bergen i dag. Den sveitsiske professoren Ambros Ostenhagen er overbevist. Da Zürich stengte parken for narkomane første gang, fant rusavhengige nye samlingssteder i sentrum. I andre forsøk på å stenge parken kom tilbudet om sprøyterom og heroinassistert behandling. And in our experience it was not possible without safe injection rooms where people can inject or inhale their drugs. Or smoke their drugs with hygienic conditions. Oslo har i dag sprøyterom, men Bergen har ingen planer om å følge etter. Tilbudet blir godt nok uten, mener byråden. Men det å opprette mottak og oppfølgingssenter i bydelene, nettopp dekker det bordet vi får møte rusavhengige, gi dem god helsefaglig hjelp, vi får rådgivning på andre områder, og vi også gir dem et miljø, et tilbud å være. Det er responsibility of politicians denying this opportunity to be implemented in Bergen. It's a very heavy responsibility.